Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til kanalen. Dette er bare en kjapp infovideo om hvorfor det er litt stille på kanalen akkurat nå. Det dere ser på videoen nå, det har ingenting med det jeg skal si, men jeg måtte ha på noe så det ikke ble en svart skjerm. Og for den som lurer, så er det Modern Warfare 3 jeg spiller i bakgrunnen. Grunnen til at det er litt stille på kanalen akkurat nå, er på grunn av at jeg holder på å ta opp en julekalender som skal komme 1. desember. Og jeg vil ta opp hele kalenderen før 1. desember, og det er derfor det er litt stille på kanalen akkurat nå, og jeg håper dere skjønner det. Men fra 1. desember til 24. desember så kommer det en julekalender, og planen min er at vi fortsetter på den verden vi bygde i fjor. Jeg har kommet godt i gang, men jeg mangler fortsatt en god del, før jeg er i mål med den. Men det kan jo hende at det kommer sånne småvideoer underveis før desember. Sånn som MV3 spiller jeg veldig mye med en kompis som meg, så det kan hende at det bare 4 ganger opptak mens vi spiller det, bare for å ha litt gøy. Jeg håper dere skjønner hvorfor det blir litt stille på kanalen da, derfor jeg må bli ferdig med den kalenderen. Så gjerne gi en like på videoen her hvis dere skjønner hvorfor jeg tar det litt rolig på kanalen frem til 1. desember, og gjerne abonner på kanalen hvis du er nyere og vil få med deg julekalenderen jeg holder på å planlegge og tar opp nå. Da snakkes vi plutselig i en ny video, folkens. Ha det bra.